Det å sitte på eksamen uten å vite hva man skal skrive eller hvordan man skal begynne, det er noe av det mest ubehagelige man kan oppleve. I den videoen her så skal jeg gå gjennom hvordan man lager en god disposisjon. Og hvis man kan lage en god disposisjon, så vil man aldri være i den situasjonen. For da vil det å skrive være en prosess som du kan. Det er litt som å sykle eller som å gå. Du vet hvordan du gjør det, og når du vet hvordan du gjør det, så er det ikke mulig å feile på det. Det er selvfølgelig mulig å skrive en dårlig oppgave, selv om man kan lage en god disposisjon, men man blir i hvert fall aldri sittende uten å vite hvordan man skal begynne. Vi begynner med å se på en liksom-oppgave. Denne oppgaven går på William Shakespeare, og vi begynner med å lese oppgaven. William Shakespeare is recognized all over the world as one of the most influential writers throughout history. Dette er ikke et spørsmål. Dette er bare informasjon. Jeg velger nå å stryke ut den, fordi den gir oss ingenting når det kommer til å svare på oppgaven. Den gir oss på en måte bare, ja, det er han, jeg er enig, fint, moving on. Så kommer da selve oppgaven. Discuss why you think this is the case, and what you believe makes him stand out from other authors and playwrights. Så det er altså to ting denne oppgaven deres må gjøre. Den ber oss om en. Discuss why you think Shakespeare is one of the most influential writers throughout history. Ikke sant? This is the case. Det er jo bare dette her. Så den ber oss om dette. Og så ber den oss om discuss what you think makes Shakespeare stand out from other authors and playwrights. Disse to spørsmålene er da dette. Ikke sant? Og dette. Jeg har bare formulert det som to frittstående setninger, og da kan jeg slette den, for da har jeg oppgaven her. Dette er oppgaven min. Jeg kopierer den, klipper den faktisk til og med ut, og så går jeg til selve dokumentet mitt. Målet er jo da at jeg skal lage dette om til en disposisjon. Jeg begynner sånn som jeg alltid begynner. Intro. Outro. Og så kommer det jo litt an på hva som forventes rent formelt av denne oppgaven. Skal dette være en langsvarsoppgave eller en kortsvarsoppgave? Hvor mye skal skrives? Hvor mye trenger jeg å fylle inn? Det eneste jeg vet er at når det står discuss, så betyr det diskuter. Det går ikke an å diskutere noe fra ett ståsted. Da påstår man, da diskuterer man ikke. Så det vil si at jeg må i hvert fall ha to sider av hver sak her. Og derfor så må jeg, sånn jeg ser det, minst skrive 4 avsnitt. Med intro og outro blir det 6 avsnitt. Det kan bli 6 korte avsnitt, men det må være 6 avsnitt. Det går selvfølgelig også an å diskutere eller å komme med flere grunner til hver av disse i ett avsnitt, men jeg velger å sette det opp sånn som dette her. Og så er det da altså bare å finne hva tror du faktisk gjør han til så påvirkende som han er. Da må vi bruke forberedelsesmateriale. Vi må bruke de hjelpemidlene vi har forberedt på forhånd, og da er spørsmålet hvor godt er du forberedt? Hvis det tilfeldigvis har seg sånn da at du har laget en hjelpemiddelmappe med Wikipedia-artiklen om William Shakespeare lagret som PDF, som jeg har gjort i dette tilfellet her, så ligger du svært godt an. For hvis vi går tilbake til vår lille disposisjon nå, så ser vi at vi skal finne ut i hvert fall to grunner til at Shakespeare er en av de most influential writers throughout history. Og hvis vi da ser på denne artiklen, dette er jo da innholdsfortegnelsen på Wikipedia-artiklen om William Shakespeare, så er det en egen kapittel som heter Influence. Så da er det bare å velge fra dette avsnittet om influence to ting som man tenker at er viktige grunner til at han hadde så stor påvirkning. Her for eksempel så står det in Shakespeare's day, English grammar, spelling and pronunciation were less standardized than they are today. His use of language helped shape modern English. Samuel Johnson quoted him more often than any other author in his Dictionary of the English Language. Med andre ord, han påvirket det engelske språket og standardiserte det. Det er kult. Og hvis vi leser litt lenger opp her, så ser vi at Shakespeare påvirka mange forfattere. Han påvirka også malere og andre kunstnere, og han
Hva med å utvide det dramatiske potensialet of characterization, plot, language and genre? Han utviklet altså hvordan man kan lage et drama, et skuespill. Og dette er jo, ikke sant, selvfølgelig er dette gode grunner vi kan bruke i oppgaven vår. Så da går vi inn, og så svarer vi på en måte på våre egne spørsmål. Så da har jeg da altså gjort dette her. Discuss why you think Shakespeare is one of the most influential writers throughout history i to avsnitt. Så jeg har ikke gjort den da, men jeg har bestemt meg for hva jeg har tenkt å diskutere. Jeg har tenkt å diskutere hvordan han standardiserte og utvia det engelske språket med masse nye ord og uttrykk. Det et fint avsnitt. Og hvordan han påvirka andre artister og hjalp til å forme og forbedre dramatikksjangeren. Ikke sant? Nok en gang, dette har jeg hentet rett herfra. Ikke rett herfra, jeg har ikke kopiert det, men jeg har tatt informasjonen som jeg selvfølgelig vil ta en kildehenvisning på slutten, men det ikke noe problem, det klarer vi. Så må jeg da gjøre det med denne her også, hva som gjør at han skiller seg ut. Da går jeg selvfølgelig bare inn her, og så leiter jeg litt mer. Nå ikke dette en video som forteller hvordan du skal skrive en spesifikk oppgave om Shakespeare, men hvordan du skal skrive en god disposisjon. Så her blir det altså da samme prosedyr som i stad. Fylle inn gode ting fra forberedelsesmaterialet, og så kan vi begynne å legge kjøtt på bein. For det vi har nå, dette et fantastisk flott skjelett som kan bære oppgaven vår. Men vi må fortsatt fylle på med fantastisk ordforråd, med gode formuleringer, med gode enkle setninger, og bygge dette her til noe bra. Så kort oppsummert så altså trikset å ta oppgaven, gjøre den om til konkret hva det jeg skal svare på, gå inn i sin egen oppgave, sette opp hva avsnittene skal handle om, og i introen så skal man alltid skrive hva oppgaven handler om, altså hva leseren skal lese, og i avslutningen så skal man alltid skrive hva oppgaven handlet om. Konklusjon og oppsummering. Så det skal ikke være noe nytt i utroen i avslutningen. Det skal rett og slett bare være en oppsummering og avslutning av det man har skrevet her. Dette ser jo veldig enkelt og nakent og veldig lite poeng ut, sånn som det står nå, sånn som dette bare her. Men har man dette her i orden, så vil hele oppgaven falle veldig fint på plass. Man får få en fin helhet, få en fin flyt gjennom hele greia, og du vil være sikker på at du faktisk svarer på akkurat det oppgaven spør om. Så håper jeg du hadde glede av denne korte videoen. Og som en liten bonus så skal jeg nå vise hvordan man lager et sånt PDF-dokument som dette av en Wikipedia-artikkel. Så hvis du kom hit bare for å se hvordan du lager en disposisjon, så kan du skru av videoen nå, og så får du lykke til på eksamen. Hvis du også ønsker å vite hvordan du lager en PDF ut av en Wikipedia-artikkel, så kan du stick around. Så da går vi inn på internett, og så går vi på wikipedia.org. Jeg går inn på engelsk Wikipedia og finner artiklen jeg ønsker å gjøre om til en PDF. Nå skal vi skrive eksamen om Shakespeare. Naturligvis vil jeg ha artiklen om Romeo og Juliet lett tilgjengelig på en minnepenn på eksamen. Hvis du ser på venstre side her, så det et valg som heter Download as PDF. Når du trykker på den, så kommer du opp til denne siden her, Rendering Finished. The document file has been generated. Download the file to your computer. Trykk på download the file to your computer, og du vil få opp en PDF, pent og ryddig, med innholdsfortegnelse av artiklen. Denne kan du da enten laste ned, eller skrive ut. Jeg velger ofte å laste den ned, for eksempel til skrivebordet mitt. Og du vil da ha en flott PDF med innholdsfortegnelse på venstre side. Takk for meg. Håper du hadde glede av denne videoen. Og til dere alle sammen, en riktig stor lykke til på eksamen, enten det i norsk, engelsk eller et annet skriftlig fag som du trenger å skrive disposisjon til. Erlend ut.